Lyd er viktigst. Uten god lyd vil ingen høre på din video. Her kommer et par tips i forhold til hvordan på en enkel måte å øke lydkvaliteten. Første tips, pass på å velge riktig mikrofon. Flere ganger har jeg bommet på å velge riktig mikrofon, gjort mye innsats med å spille inn videoen, men så har jeg for eksempel valgt mikrofonen på den bærbare PC-en som står flere meter unna, og så har jeg fått dårlig lyd. Her er det viktige tipset i forhold til å velge riktig mikrofon. Vær stille, og så slår du på mikrofonen. Som du så på skjermen nå, så ser du at lydmeteret faktisk gjør hakk opp og ned i forhold til lyden. Så når jeg er helt stille, så er det måten å se at jeg har valgt riktig mikrofon. Hvor langt du befinner deg fra mikrofonen er også avgjørende. Pass på å ha jevn avstand og alltid så kort avstand som mulig. Jeg pleier å gjøre det sånn at akkurat du ikke ser mikrofonen i bildet, der plasserer jeg mikrofonen når jeg spiller inn mine videoer. Pass også på å velge riktige lydinnstillinger på mikrofonen din. Har du en sånn proffmikrofon som jeg har, en Yeti, så finnes det mulighet til å velge hjerte eller lunge. Det betyr at han tar på en måte et hjerte rundt tuppen av mikrofonen, og nå hørte du sikkert dårligere lyd, for nå venter jeg den bort. Du har et 8-tall, da tar den foran og bak, rett foran og rett bak. Du har en runding, da tar den rundt hele mikrofonen, for eksempel hvis det sitter mange personer rundt et bord. Du kan godt bruke denne rundefunksjonen, men prøv alltid å begrense sirkelen så mikrofonen tar opp lyden så mye som mulig, for å rett og slett ta opp mindre bakgrunnsstøy. Jeg bruker ofte min mobiltelefon til å spille inn video. Nyere mobiltelefoner har veldig gode mikrofoner, og det fungerer veldig godt i et rolig rom. Men når jeg skal bevege meg lengre unna, så byr det på problemer, spesielt på et sted med mye bakgrunnsstøy. Det går selvfølgelig an å fjerne bakgrunnsstøy i en spesialprogramvare etter opptak, men det er mer opp til de profesjonelle. Personlig pleier jeg ikke å få til det i noe større grad, selv om Camtasia, som jeg bruker, har en funksjon for å rense bort støy. Det jeg derimot har brukt ved et par anledninger, det er mine AirPods. Mine vanlige AirPods, som jeg da tar den ene i øret og bruker som mikrofon. Jeg slår ned lyden på mikrofonen fordi at jeg vil høre meg selv i ekko etterpå når jeg har sagt det. Dessverre så fungerer ikke den innebygde programvaren i en iPhone for dette, men en del spesialprogramvare kan velge ekstern blåtannmikrofon, og da kan jeg bevege meg mye lenger unna og fremdeles få god kvalitet på opptaket mitt. En annen løsning hvis du befinner deg langt unna av selve kameraet når du spiller det inn, det er å bruke noe som heter taleropptak på mobiltelefonen din. Da er det sånn at du i post-production kan sette sammen videobildet med den separate lydkilden fra for eksempel din mobiltelefon. Da er det viktig å få til et punkt der man kan synkronisere lyd og bilde. Jeg gjør det veldig ofte med et klapp. Dette klappet blir mye høyere enn min vanlige stemme, og da kan jeg dra lyd- og bildefiler, for jeg har jo også det originale lydsporet med videoen, til de ligger rett oppe på hverandre, og så fjerner jeg originallyden fra videobildet, og bruker da eventuelt bare den eksterne lyden. Om mulig så anbefaler jeg deg å ikke bruke disse innebygde mikrofonene som finnes på bærbar PC. Ofte er det greie nok, men det er ofte et problem hvis du for eksempel skriver på tastaturet, da forplanter lydene seg lett i chassis, slik at den lyden også kommer med på opptaket. Så har du mulighet, bruk en ekstern mikrofon, gjerne koblet til USB. Har du mulighet til det, stå når du snakker, da får du mer luft i lungene. Eventuelt, jeg sitter når jeg lager denne filmen, så er det å rette seg opp, slik at man får mer luft i lungene, for rett og slett få mer luft å produsere lyd med. Når du befinner deg utendørs, husk på at vind også fort kan lage lyd.
Profesjonelle opptakere bruker ofte en sånn spesialsokk over mikrofonen da, for å fjerne vind, og også det at man spitter liksom, altså lydtingen som lufta kommer ut av munnen din mens du snakker, så ikke prøv å snakke rett på mikrofonen, men gjerne litt over, så du ikke får en slags spyttelyd som kommer med på opptaket. Om du har tilgang til det, så er myggmikrofon en god sak. Den er da veldig nærme munnen din og tar med lite annen bakgrunnsstøy. Her er selvfølgelig det beste hvis den kan være trådløs, men de er ofte ganske dyre. Sånn som eksempelet du ser her på bildet her, så er det en enkel myggmikrofon som du kobler til telefonen hvis den har tilgang til det via en mini-jack. En slik type mikrofon kan du koble til telefoner eller til PC-er. En sånn mikrofon får du kjøpt for et par hundrelapper på for eksempel Clas Ohlson. Ellers så er det jo sånn at dyrere mikrofoner også ofte gir bedre lyd.